president. Amming et av de mest effektive tiltak for å forebygge sykdom hos barn og brystkreft hos kvinner. Nesten alle norske kvinner begynner å amme, men til tross for at Norge har et relativt høyt ammeforekomst sammenlignet med andre vestlige land, slutter mange å amme lenge før de selv ønsker det, av årsaker som kunne vært unngått. Vil regjeringen sørge for at norsk helsepersonell fortsatt kan få nødvendig opplæring og veiledning fra Nasjonalt kompetansesenter for amming? Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen, vær så god. President, representanten Sjøli og jeg enige om en ting. Vi vil sikre at kvinnehelse, forskning på kvinnehelse og kompetanse som gjelder sykdommer som rammer kvinner, skal ivaretas og styrkes der det behov for det. I mitt svar i spørretimen 24. november i fjor la jeg vekt på behovet for å sikre videreføring av kompetansen i 3 nasjonale kompetansesentre for kvinnehelse, herunder Nasjonalt kompetansesenter for amming. Nytten av amming godt dokumentert og erkjent i hele helsetjenesten. Det en naturlig oppgave for helsetjenesten å legge til rette for at kvinner følger myndighetenes anbefaling om amming. Det gjelder både kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten ved de 61 000 fødslene som skjer hvert år i Norge. I spørretimen i november i fjor så gjorde jeg rede for den omfattende prosessen som ligger bak styring av nasjonale kompetansetjenester i spesialisthelsetjenesten. Ny forskrift trådte i kraft 1. januar i år. Den stiller krav til nasjonale kompetansetjenester i spesialisthelsetjenesten om å sikre kompetansespredning til hele helsetjenesten, andre tjenesteytere og brukere, samt bidra i relevant undervisning og forskning. Jeg vil sikre at den kompetansen som bygget opp ved Nasjonalt kompetansesenter for amming skal videreføres. Nasjonale kompetansetjenester har en viktig rolle på områder der vi nettopp trenger å bygge opp mer kunnskap. På områder der vi har kunnskap, vil det viktigste være å spre og sikre eierforhold til denne blant de som sitter nærmest pasientene og menneskene som trenger dem. Jeg vil i løpet av kort tid sende ut vedtak om hvilke nasjonale tjenester i spesialisthelsetjenesten som skal videreføres i henhold til den nye forskriften. Sonja Sjøli, vær så god. Ja, president, jeg takker for svaret. Jeg jo glad for at statsråden sier at hun vil sørge for at den viktige kompetansen videreføres. Men det jeg opptatt av også, det jo om hun vil sørge for at disse kompetansesentrene videreføres, blant annet kompetansesenter for kvinnehelse, kompetansesenter for amming og kompetansesenter for gynekologisk kreft. Det når det gjelder amming, veldig stort behov for denne kompetansen, både i kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, og etterspørselen har jo økt betydelig etter at liggetiden ved fødeavdelingen ble mindre. Men spørsmålet videre, president, om kompetansesenteret vil bli lagt ned når det gjelder amming, når det gjelder kompetansesenter for kvinnehelse og gynekologisk kreft. Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. President, sånn som jeg ser det nå, så vil disse kompetansetjenestene innenfor kvinnehelse bli foreslått videreført. Og så det jo alltid slik at man må gjøre vurderinger om hva som det beste, men det som sånn per i dag, så vil de bli videreført. Det som viktig her når det gjelder kompetansesenter for amming, det jo nettopp, som representanten Sjøli inne på, at den kompetansen kommer ut, og at når vi har en situasjon hvor mange kommer ut tidlig fra kvinneklinikk, fødeavdeling, og kommer hjem, at de da også blir ivaretatt. Jeg har nettopp sett på et godt eksempel på dette i Hordaland, Fjell i Hordaland, hvor de har et jordmorheimprosjekt. Veldig bra. Kvinnen ligger kort tid på klinikken, kommer hjem og kan både bli fulgt opp av jordmor og av helsesøster. En veldig god tjeneste som vi ønsker å videreutvikle mer av. Sonja Sjøli, vær så god. Det mulig ikke oppfattet svaret helt konkret, men betyr det statsråden nå sier at kompetansesenter for kvinnehelse, kompetansesenter for amming og kompetansesenter for gynekologisk kreft vil bli videreført? Vi vet jo også at
Det finnes veldig mye nyttig kunnskap som ikke tas i bruk i helsepolitikken, og jeg kan jo spørre hva statsråden vil gjøre for å sikre det, men først og fremst er jeg opptatt av å få et klart og tydelig svar på om disse kompetansesentrene som er nevnt skal videreføres. Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen, vær så god. President, jeg er veldig opptatt av at vi skal videreføre dette, det er sånn som situasjonen er, så er jo det aller viktigste med disse kompetansesentrene selvfølgelig å skape kunnskap internt, men det er jo også å få spredd ut den kunnskapen i hele landet. Og det gjør vi, og det er jeg opptatt av at vi skal videreføre.